I år det fjerde året vi lager Levende torg. Da tar vi ca. 40 parkeringsplasser på Stortorget I Lillestrøm og gjør om til et byrom for befolkningen I Lillestrøm, fordi byen skal være for folk og ikke biler, tenker vi I planavdelingen I Skedsmo kommune. Dette torget blir stående fra ca. Begynnelsen av juli til slutten av september. I år så samarbeider vi med regionkontor landbruk, og de har hatt ansvar for å lage urbant landbruk her på torget. Så vi har samarbeidet med skoler, SFO-ene på skoler og barnehager, museet og kirken blant annet, om å få dyrka I disse pollekarmkassene, sånn at vi får planter og vekster på torget. Og mye spiselige vekster, sånn at befolkningen kan komme og høste, plukke bær, finne urter og spise både her og ta med seg hjem. Og kanskje de kan hjelpe til å luke litt og vanne litt. Her har Lars Kjempol, som den kunstneren vi samarbeider med, laget en labyrint med plantekasser som fulle av lin og korn. Og jeg lurer på om det noen poteter her og masse forskjellige planter. Vi har jo vært så heldige og blitt slått sammen med Agnes Lykke Melvar, som egentlig landskapsarkitekt og har jobbet med gartnerdelen av det her. Hun har også satt I gang skoleplantinga og fått alle skolene og SFO-ene til å plante og passe på at det her har grodd bra. Når jeg kom her så var det jo ganske tomt, og siden det så har jeg røsket med meg alt jeg har finnet av søppel og styr. Jeg har gamle pipehatten til huset mitt, jeg har vanntanker jeg finner på søpla, alt mulig som skulle kastes rundt I området her. Tenkte jeg at det skulle få nytt liv her. Ting trenger jo ikke å koste så mye, ting trenger jo ikke å være helt nye for at du skal få et fint produkt til slutt. Jeg har jobbet med kunst siden jeg var 9, og jeg driver med mange forskjellige typer kunst. Alt fra minigolfklubb, som jeg har sammen med Hennesen baki her, til gateboard-selskap og tegning. En av grunnene til at vi har Levende torg at vi vil ha kontakt med befolkningen og vite hva innbyggerne I Skedsmo og Lillestrøm syns om byen og hvordan de vil ha byen. Og da tester vi ut ulike ting, og så får vi en samtale med befolkningen. Og på veggen bak her så det bilder som ungdom har tatt på et fotokurs med Ronny Østnes. Så det barn og unge som har tatt bilder av sitt forhold til det grønne I byen. Og det jo en måte vi får innspill til de planene og det arbeidet vi gjør med byutvikling I Lillestrøm. Det kjempeviktig å vite hva barn og unge syns om by og byrom, og hvordan barn og unge vil ha det I byen. Og jeg syns de bildene vi ser bak her viser at de vil ha grønne byrom. Her blir det bibliotek, men det låst akkurat nå. Men vi skal få låst opp det, og så kan man komme hit og låne bøker. Og så kan man levere bøkene på biblioteket. Vi lager Levende torg for å teste ulike løsninger for byrom og ulike måter å skape byrom. Og så ønsker vi å skape debatt om hvordan byen skal være, hva slags by vi ønsker oss I Lillestrøm. Og så vil vi komme I dialog med innbyggerne. Når vi her så snakker vi med mye folk, og her kan folk skrive med kritt på tavla hva de syns, og så tar vi det med oss I videre planlegging. Under åpninga så var det ca. 250 unger her fra barnehager og skoler I Lillestrøm og Skedsmo. Mange av dem hadde vært med på å lage blomsterkasser. Ja, det jeg prøver på nå å lage flest mulig løsninger som enkle å lage, billige å lage og kan lages hjemme. Jeg kommer til å legge ut tegninger på nett eller på en eller annen måte offentliggjøre hvordan du kan gjøre det her. Og tanken at ja, du skal kunne bygge det du vil ha hjemme også, om du ønsker. Nei, en ting som veldig mange setter pris på jo hengekøyer. Så da har vi valgt å lage hengekøyestativ. Det har jeg laget en del av. Det veldig lett å lage. Det kan du lage på en time hjemme. Med en kappliste og noen tegninger som du kan få av meg. Her har vi en kunstner som heter Kyril, som har laget, vi kan titte inn her. Dette en aquaponics. Så inni her skal det være små fisk. Og de skal da nære de plantene som vokser rundt her. Og vannet går I kretsløp, så det et slags lite økosystem som vi får satt inni her på torget. Her jeg veldig god hjelp av Parketaten I Lillestrøm. Den beste etaten I byen. Uten dem så hadde det ikke vært mulig. De hjelpte meg så mye med alt mulig, fra kjøring til snekring. Så kjempefornøyd.
Nå skjer det store endringer I Lillestrøm. Det mye vekst, og vi skal fortette, bygge høyere og tettere I byen. Og når vi gjør det, så det viktig at folk forstår at da skal det være kvaliteter på bakken, og da får man byrom som blir bedre, eller det det vi må jobbe for, at byrommet skal bli bedre. Og det også Levende Torg et eksempel på, hvordan man kan bygge byrom I en by som vokser.